Hei, mitt navn Marianne Jansson. Jeg jobber her ved Ungt Entreprenørskap i Troms. Jeg skal nå gi dere 5 tips og råd til markedsføring og profilering på messa, fylkesmessa. Det første jeg vil gi dere tips om, det er at dere gjerne kan dele ut noe på standen deres. Det kan være løpesedler, kort, brosjyrer, smaksprøver av produktene eller smaksprøver av Twist og godteri. Det andre forslaget er at dere kan kjøre på med salg eller rabatter. Dere vet vi alle er veldig opptatt av ting når det er på salg. Kanskje kjører dere produktet deres på salg denne dagen. Et annet middel kan være kvantumsrabatt. Jo flere de kjøper, jo mer rabatt får de. Kjør på med en kampanje. Ha en kampanje med at hvis du kjøper 2, så betaler du for 1, eller hvis du kjøper 3, betaler du for 2, og så videre. Det kan også være at hvis de kjøper en skål, så får de noe i skålen. For eksempel Twist. Konkurranse funker også veldig bra. Dere kan ha en premiekonkurranse på standen deres, der kundene må komme inn og skrive ned mobil- og mailadresse, eller at de må inn og like siden deres på Facebook. Budskapet mitt er at det er viktig med aktivitet på standen. Finn på et eller annet, la det skje noe der. Og husk på, alt er mulig, så vær kreativ. Og lykke til!